Hallo alle sammen, dette her er Snippy, og velkommen tilbake igjen. I dag så skal vi ta og åpne pakke. Vi har fått 200.000 mynterpakke som vi skal ta og åpne i dag. Forhåpentligvis så får vi en Team of the Year-spiller. Ronaldo ser utrolig bra ut, Messi også, Robben kanskje. Det er de tre beste Team of the Year-spillerne, men resten av Team of the Year ser utrolig bra ut der. Så jeg blir utrolig glad hvis jeg klarer å få en av de i pakket. Det hadde vært utrolig, utrolig bra. Men vi skal ta og begynne med en litt mindre pakke, en megapakke, 35.000 mynter. Bare sånn for å varme opp litt, det tror jeg vi trenger. Skal vi se her. Ok, da åpner vi den. Sånn. Leno. Dårlig pakke. Heitinga, Utaka, Kulira, Lamborghini, Pelle, Al-Shamrani, Leno. Er det den beste vi får i den pakken her? Masse fysisk form. Guldfot. Rosenborg-drakt. Oi, gratis guldpakke. Ok, det er bra. Ser ikke ut som jeg får så veldig mye her. Dårlig pakke. Rosenborg-drakt, den tror jeg tar og hurtig selger meg en gang. Vil ikke ha den inn i klubben en gang. Få den vekk, sånn. Dårlig pakke dette her. Dårlig start på denne pakkeåpningen her. Skal vi se, få det vekk, sånn. Dette var en fryktelig dårlig start. Leno som beste spiller i en 35.000 mynterpakke. Det er utrolig dårlig. Ok, vi får bare ta og åpne denne guldpakken som vi fikk i pakken. Ja, da gikk det jo fryktelig bra. Ikke så veldig bra. Viscarando, midtstopper, 34 av fart. Han er jo sikkert elendig. Ja, nei, men dette var en litt dårlig start på denne pakkeåpningen her. Men, nå går vi rett over til 100.000 mynterpakkene. Må vel få noe bedre i deg i hvert fall. Jeg skal åpne to stykk. Og satse på at jeg får noe bra her. Tusen takk til FIFA-guttene som har sponset meg med mynter. Ta og sjekk ut wageren jeg hadde mot deg i går, hvis du vil. Den ligger på kanalen min. Så kan vi se der. Jeg får bare ta og åpne og se om vi får til noe bra her. Sånn. Ok, 100.000 mynter. Pang, der var deg vekk. Kom igjen, du får noe bra. Ja da, inform. Vi fikk en inform. Kom igjen. Får vi noe annet bra her? Inform i borra. Han er sikkert helt elendig da. Ellers får vi ikke sånn kjempemasse bra her. Cahill. I borra. Inform i borra. Vi får i hvert fall en inform. Det er i hvert fall ganske bra da. Men ellers så ser det ikke ut som det er så veldig masse bra spillere her. Skal vi se her. Cahill, han kan kanskje få noe for. Sender han til overgangslisto. Sirigu, kanskje får vi noe for han også. Dos Santos, kanskje. Resten der tror jeg at jeg bare tar og quicksell. Sånn. Ja, men vi fikk en inform i hvert fall. Det er bra. Tviler på at det går for mer enn 10.000 mynter. Men en inform er en inform. Så det er i hvert fall bra. Men vi har 100.000 mynterpakke igjen, og den skal vi ta og åpne snart. Og kanskje får vi en bra spiller da. Og det hadde vært så bra å få en Team of the Year-spiller. Ronaldo, 99 rater, det hadde vært utrolig bra. Han får jeg aldri da, det er sikkert større sjanse å vinne i lotto enn å få han. Ok, kom igjen nå. Yes, Aguero! Ja da! Aguero i pakke! Chiellini, Aguero, vi fikk Aguero. Kom igjen, hvor er han? Der er han, Aguero. Yes! Aguero, han har sikkert vært 300.000 mynter, ikke sant? Oi, det er så bra. Skal vi se. Ja, i hvert fall 300.000 mynter har vært sikkert. Dette var bra. Oi, Aguero. Ellers var det ikke mye bra her da. Nasri. Navas, han er bra. Remy.
Ok, Aguero, han må bare få inn i... Skal vi se, sånn. Da har vi fått han vekk. Navas får vi kanskje litt penger for. Nasri, ok, kanskje. Ja, resten får vi bare ta og få vekk. Yes, yes, yes. Aguero i pakke. Ok, da var i hvert fall de pakkene vi fikk i dag. Åh, Aguero og en inform må vel egentlig være fornøyd med det. Aguero verdt 300 000, og informen tipper på at han sikkert ikke verdt mer enn 10 000, ikke sant? Men, jeg er nå i hvert fall ganske fornøyd. Du må se hvor mye han er informen verdt. Du må se, der har vi han. Ja, 10 000, sånn cirka. Så han har ikke verdt så veldig mye, men han er inform. Så vi har fått en inform og Aguero i pakke i dag, så det er helt fantastisk. Åh, men vi har ikke noen team of the year, men kan ikke være misfornøyd med disse pakkene her. Men uansett, tusen takk for at du har sett på denne videoen her. Følg meg videre på kanalen min, det er kjempebra. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra!